velkommen til 21-nyhetene. Bruken av ekstra sider har eksplodert i det store blant ungdommene. Og i denne saken har vi vår reporter, Bertha Hansen, som vi nå setter over til. Ecstasy er blitt et veldig populært partydop, og bruken av ecstasy har eksplodert de siste årene. Jeg sitter her nå på kontoret til Albert Furnes. Og Albert, hva er det som får ungdommer til å bruke ecstasy? Først og fremst press fra venner. Ofte samlet i gruppe. Fra språket blir dette kallet gruppepress. Og ecstasy blir ofte tatt sammenheng med påvirkning av alkohol. Ja, og hva konsekvenser kan bruk av ecstasy ha? Ecstasy kan føre med seg alvorlige depresjoner. Mange ungdommer vet ikke konsekvenser av ecstasy bruk kan føre til. Jeg tilkjører alt for viktig å få mer for dette. Det er bedre å bruke andre stoff som amfetamin og... Men selvfølgelig, det beste er stoff. All my people on the floor, party all night. I want some more, some more. We about to turn it on under the light. We never stop, we roll. We never stop, we roll. We roll, we roll, we roll, we roll, we roll, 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 roll. Yes, Sasha the best. Reflection in the mirror. Why am I doing this to myself? Losing my mind on a tiny error. I nearly left the real me on the shelf. I forgot what to do to fit the mold.